Kjære Inge-Lise, det bare å gratulere av fullt hjerte, og jeg har lyst til å si det slik i stedet for å snakke bort tiden nå. Kan vi ikke få høre deg synge? Jo. Med en eneste gang. Og da synger vi... I mitt liv. Hva står det der i teksten? Husker du det? Jeg burde huske det nå, tror jeg. Ja, det står at i mitt liv... Var det aldri plass for drømmer? Enda høyere. Var det aldri plass for drømmer? Hva syns dere nå da, når han har fått denne? Det var plass allikevel. Vær så god, Inge-Lise.